Jeg står på Svartlamoen, og nå skal jeg sjekke ut Svartlamo-dagene. Yay! Vi holder på å selge vafler og saft. Er det mange som har vært og kjøpt dere det? Ja. Så dere lager vaflene helt selv, eller? Ja, mamma er inn og lager røra, mens vi steker og gir pengene tilbake og sånn. Ja, da står jeg her da, sammen med Remida-kongen. Kan jeg si det? Ja, Remida-Pål kaller ungene meg da. Remida-Pål. Ja. Du har åpent på Svartlamandagen. Ja. Hva er det som skjer her? På Remida? Ja. Nei, jeg viser frem det fantastiske senteret da, som egentlig er for unger, men på hverdagen. Så nå er det jo muligheten til å få se det utenom arbeidstid. Så det handler jo om gjenbruk og kreativitet. Og ja, legge til rette for at unger kan utforske og leke seg. Det liker vi. Men nå i dag så kan faktisk voksne komme inn her og leke seg. Ja, jeg tror faktisk det er bare voksne inn her som leker seg. Jeg tror vi må gå inn og sjekke ut det. Hvor er ungene? Ja, hvor er de? Vi går inn. Sitter her sammen med to kule damer her da. Hei. Hei, hei. Svartlamodagen. Ja. Alle dagene i hele året er jo Svartlamodagen. Ja. På et vis er jo det, ja. Men i dag så har du ikke en sånn ekstra feiring. Ja, vi har det. Vi har det en gang i året. Og vi ønsker at alle folk som synes det er interessant skal komme innom Svartlamoen og se hva vi driver på med. Alt som har med kunst og kultur å gjøre. Konserter, musikk, altså fremføringer, masse dans, barneaktiviteter. Kulturell dag da. Ja, det er faktisk det. Og ja, det vi ønsker er å vise frem hvordan, altså, hvilken av kulturen som kommer fra Svartlamoen da. Filmer den lager. Ja, kom her. Hei, ser det så hyggelig ut bare, altså, ja. Trivelig, hei. Hei. Det er mange som ikke vet helt hva Svartlamoen er, men det er mange som tror det er veldig skummelt her. Ja, det har vi hørt rykter om, ja. Ja. Vi er langt ifra skummel. Vi er helt vanlige folk som velger å ikke kjøpe oss inn på leiemarkedet. Vi har lyst til å ha et godt fellesskap med naboene våre. Ja. Er det litt sånn som en familie, eller? På Svartlamoen er alle litt sånn... Ja. På godt og vondt, ja. På en måte. Så i alle familier så er det noen du passer sinnssykt godt sammen med, og så er det jo selvfølgelig en del som man kanskje ikke har så mye med å gjøre, men det er jo naturlig. Vi har jo en unik delingskultur nede på her, rett og slett. Sånn, hvis jeg trenger noe, så kan jeg bare spørre naboen. Trenger en stikksag, så vet jeg hvem jeg skal spørre. Eventuelt kan jeg legge ut på forumet våre, så jeg trenger en motorsag. Ja, hvem har? Ja. Eller jeg trenger astmamedisin. Det kan jeg skjønne. Ja, jeg har. Ja, så bra. Men da er det jo litt som en familie. Det er litt som det, da. Hvis du har fått deg her, Bop, bop, bop.